Velkommen, velkommen til vlogg nummer 67. Denne gangen gjør vi det litt annerledes. Jeg har, i stedet for å snakke til kamera i vloggen, så har jeg lagt på lyden etterpå. Jeg har kjøpt meg en nytt legetøy med en lydmikser og en skikkelig mikrofon. Så da prøver vi å høre litt hvordan det høres ut med å legge det opp på. Uansett, det er en litt annerledes vlogg denne dagen. Det er bare en del korte klipp som bare er når vi er ute og går tur. Det er rett og slett resultatet av at det er en uke igjen i pappapermisjon før jobben starter neste uke. En del herrenår som skal til, alt fra sykkelsete på sykkelen til ja, masse forskjellige ting som ordnes. Så det blir prioritert, og litt mindre tid prioritert på redigering. Til helgen så reiser meg og Lilland til Trondheim. Jeg har sett Oskar igjen hos hans farmor. Oskar skal være i Mørholen over helgen, og vi skal bare lade batteriene litt på en byferie i Trondheim. Så det er planen. Litt usikker på hvordan vloggingen vil fortsette, format og sånt etter jeg begynner på jobb. Det får vi nesten se litt. Jeg ønsker å gjøre litt mer eksperimentelle ting. Jeg ønsker også å lage en del mer sånne Kerbal Space program videoer og litt slik ting. Så vi får se litt an. Her er vi i hvert fall i Trollskogen, og det er jo helt kjempefint i Trollskogen. Så ja, dere får bare følge med på turen videre, så får vi se hva som kommer av videoer fremover nå. Jeg har uansett et lite ønske om å lage en liten samle vlog episode der jeg gå gjennom alt ifra pappa-permisjonstiden min og prøve å lage en liten kavalkade. Så vi får se. Kanskje det kommer før jeg begynner på jobb. Hvis ikke, så ja, det løper de neste par ukene. Ellers har jeg nok av andre videoredigeringsprosjekter som ligger og venter på min oppmerksomhet. Så for å takke de som har fulgt med da gjennom hele pappa-permisjonen. Så der kommer nok mer videoer av en del Oskar, skal dere se.